Hvis vi ser på universet rundt oss, hvis vi ser på naturen rundt oss, hvis vi ser på fjellene, og hvis vi reflekterer, hvis vi ser på mennesket, se på en liten baby, se hvor vakre den er. Se hvor vakre små barn er. Reflekter over synet ditt. Reflekter over sansene dine. Reflekter over din evne til å høre, din evne til å smake, din evne til å se. Reflekter over hvor vakre Guds skapninger er. Se på de forskjellige vakre skapninger. Og da snakker jeg ikke om å snu seg rundt og se på det motsatte skjønn, bare så det er klart. Men reflekter over dyrene, og reflekter over fjellene. Hvis du ser på hvor vakker naturen er, så vil et oppriktig sinn, det vil komme til en konklusjon at dette er designet. Hvis det skjedde en eksplosjon i en malingsfabrikk, ville det kunne produsere Mona Lisa som et resultat? Aldri. Hvis vi sier at en atombombe datt over Oslo, og alle disse bygningene vi ser rundt oss var et resultat av denne atombomben, er det noen som vil tro at det er mulig? Aldri. Men når vi ser på hvor vakker denne naturen er, hvor vakkert mennesket er, hvor fantastisk våre sanser er, og vi ser opp mot stjernehimmelen, og vi ser hvor vakkert dette universet er, så er det allikevel noen som kommer til konklusjonen at alt dette her er bare et resultat av tilfeldigheter. Galskap, sier jeg. Det er ikke noe annet enn galskap å tro på dette. Blind tro. De ler av oss og sier at vi har blind tro. Men i det minste, det vi har, er i samsvar med sunn fornuft. Mens det de tror på, er helt latterlig.